Skal jeg ligge sånn, da? Husk på skjørtallet der. Ja, så skal dere på en måte holde sånn at dere holder der rundt sånn, ja. Så legg der, det. Det er fint på det, tror jeg. Der. Det er artig, ja. Du må jo, ikke sant? Å, jeg sa det! Gud, du skal ikke starte. Nei, men jeg skal starte dere. Ja! Jeg skal starte dere. Ja. En, to og tre. Da hadde den beste vinneren. Så med en gang at de fikk konkurranseinstinkt inn, de ville jo bevise hvem som var sterkest. Jeg fikk inntrykk av det, så det var bare kjempegøy. Malin tok jo kaka der. Så det er dritkult. Se her, du! Yeah!